Ja, og Sarin var jo den som gikk fortest av de finske jentene til 2, og vi ser at Lisa Larsen bak der har veldig problemer. Det ser ikke helt bra ut. Går på en høydesmell i Dølux her. Ja, det er ikke noe som pusher kroppen noe mer nå hvis det er problemet. Det er bare å stoppe. Og det er fortsatt ikke på toppen av løpet henne eller Lisa Larsen. Ja, det så ikke bra ut. Det er nesten på grensa til at noen bør ta henne ut og løpe. Men hun går jo litt slengete i utgangspunktet også, men hiver etter pust der. Så slengete går hun ikke. Det der er egentlig bare tull. Ja, men Sarin går i hvert fall bra og tar teten 13,5 foran Favre Picot. Det er en liten, skal vi si, pluss for Sarin. Har slitt enormt i starten av sesongen også hun. Dette er et lite steg i riktig retning. Og så Lisa Larsen. Dette er jo bare vondt å se på. Jeg tror hun syns noen bare skal stoppe den svenske jenta. Nå er det heldigvis bare nedover derfra inn. Bare så dere vet der hjemme, men det der er ikke bra. Sånn som hadde et problem med pusten der. Og... Ja, det gjorde egentlig det. Det går an å bruke huet når man går skirenn.